Jeg så stolt som jeg aldri har vært, tror jeg. Den plata her. Eller jeg tror ikke det, jeg vet det. Så det er uvant, for jeg har alltid vært veldig sånn... Man jo sånn usikker, men denne gangen så føler jeg ikke helt det. Nei. Det, men det sa du jo hele veien. Jeg er ikke så bekymret for musikken, det blir sikkert bra. Ja. Det er mye sånn annet, at plateselskap og... Ja, alt sånn der rundt som er på plass. Plakater og sånn. Plakater. Bilder. Og nå har skjedd noe nytt siden sist, ja. Det har jo det. Jeg har fått plateselskap. Ja. Ta-da! Fysisk format. Fått ny veske. Boxfresh. Og så har jeg sendt inn alt trykk. Fått testpress. Den låter bra. Ja, det er vel det som har skjedd. Jo, og så driver jeg og planlegger alt sånn. Hva skal skje da, sånn når singeren, ja, bilder og alt sånn som man må gjøre rundt på det. Begynner å falle på plass nå. Og så har jeg sådd ekstremt mange frø siden sist. Bygger en plantekasse. Mye sånn som ikke har med musikk å gjøre også da. For det er så deilig akkurat nå. Å gjøre noe annet. Det er gøy da, det er jo sånn leke, det er jo en lekebinge egentlig. Så vi bare har ikke fått så mye tid til å leke her enda. Men nå begynner det snart å klaffe. Det er gitarforsterkere. Henger, Hammond B3, trommesett. Og alle kule lampene. Ja. Det er veldig flaks å kunne flytte på landet og ha en produsent i hagen. Som er liksom også kjæresten min. Det er et topp opplegg. Så vi er veldig fornøyd. Til slutt. Og så ble det jo av forskjellige grunner ikke sånn at vi kunne gjøre det med bandet. Fordi alt ble stengt og sånn. Og så begynte vi jo bare vi to. Og så ble det jo plutselig en sånn lang prosess igjen. Det var jo stengte barnehager, og det var jo mye sånn. Ja, det var jo det også. Da ble vi jobbet mye på natta. Ja, da ble det mye nattejobbing, da. Man blir stolt av at man har klart det, da. Ja, når man kommer i mål. Vi har liksom holdt ut. Så da får du liksom den kule greia med å være få som raffinerer noe, da. Det har jo vært en periode hvor vi bare har hatt sånn masse overskudd, og det har vært skikkelig gøy å jobbe med. Og så har det vært periode hvor det har vært det sånn, åh, nå må vi prøve å jobbe med det her og komme. Altså, man har jo sånn der veldig oppoverbakker noen ganger. Og så har det bare løsnet. Altså, det er sånn hele spektret av prosessen. Mm. Men kanskje det er fordi vi har liksom slitt med det, da. At det... At det blir bra. Jeg tror det. Nå er det bare en uke til første låta kommer, og så... Ja, det blir gøy. Enten blir det veldig gøy, eller så blir det sånn totalt antiklimaks. Det... Ja, den kommer i hvert fall ut, og så håper jeg folk liker den. Og så er det bare å begynne å glede seg til å slippe neste single, og... Skitt, naboen har liksom hugget masse skog denne her. Se! Ser du hele den der flekken som ikke har...